Er dette mulig, eller? Oi, oi, oi! Det jeg tror hadde skjedd hvis vi ikke hadde ryddet returpunktene på et par uker, den ville generert enda mer avfall på punktene, som ville tiltrukket seg mye skadedyr, rotter og sånne ting. Så det ville ikke blitt noe trivelig å bo i nærheten av returpunktene. Vi har jo returpunkter rundt i hele Oslo. Det kommer til å bli helt kaos. Nei, jeg må nesten ringe en kollega av meg, slik at han kommer med skapbil. Hei, Mats! Har du muligheten å komme på Sofienbergparken eller med skapbilen og noen beholdere? Ok, ok. Her ser det helt kaos ut, vet du. Oi, oi, oi. Ok, greit da. Da ses vi. Ja, hei. Når vi finner tunge ting, så må vi be om hjelp. Hvis det er absolutt veldig tunge, vi må kanskje bestille kran. Som før uke, jeg fant ut en madrass som fått dumpa ut, og det har regnet mye. Og den madrassen har blitt veldig, veldig tung, ass. Da veier det vel fort et par hundre kilo, så ja. Da er det vanskelig å... Da må vi enten sende flere personer med en annen bil, eller bestille kran, som sagt. Det ser ut som at noen har renovert leiligheten sin. Ja, det er total oppussing der. Når det kommer til hvem som forsøpler i Oslo, så er det en god mix mellom privatpersoner, men også en del firmaer, litt useriøse firmaer, som driver med opppussing og bortstøring av avfall. Der du ser at de tar hele dødsbo, flyttelass, hele bad og setter på returpunktene for å slippe å betale for å levere avfallet på gjenvinningsstasjonene. Bra. Nasty bak der, pissingassen. Så bruker du området her som toalett også. Det lukter veldig stramt, kan man si. Det lukter her. Lukter toalett. Det beste med jobben er egentlig å kunne løse litt sånn problemer som oppstår rundt omkring i byen. Det er en del forsøpling og sånne ting. Det er veldig hyggelig å få gode tilbakemeldinger når vi tar og rydder opp i klager, for eksempel, som kommer inn fra innbyggerne. Ja, det er sånn et returpunkt skal være, vet du. Det er helt ren opp igjen. Så her er det kun for glass og metall, og så her kan dere kaste posene deres. Og det var alltid ikke noe mer enn det. Ikke noe farlig avfall, ikke noe grov avfall. Se. Tipp topp. Og så har jeg en oppfordring til folk generelt også, som bruker private firmaer til å kjøre vekk avfall fra opppussing eller dødsbo eller måtte være. Det er å be om kvittering fra gjenvinningsstasjonen på at faktisk avfallet er levert der. Vi ser flere tilfeller der de dumper på returpunkter eller skråninger for å maksimere sin egen profitt, så gjerne etterspør kvittering fra levert på gjenvinningsstasjonen. Hvis det er ute og går eller ute i bybildet og finner forsøpling, så tar dere bare og sender inn en melding på bymelding.no, og så kommer vi og tar tak i det.